Ja, det får du se da. Helt på å filme. Og på video. Ok. Jeg lurer, har du sett spekkhogger her nå? Nei, altså, det er tre knoller. Her, ja. Men lenger bort, den samme så du, var det mye mer blåst. Jeg lurer på om det er noe som er igjen, eller noe som får en annen. Det kan jo fort være. Jeg får se på de bildene jeg får på PC-en om det er. Jeg mener det er spekkhogger noe. Han siger nu sakte nordover. Hva sier han? Han siger sakte nordover. Ja. Den går fort. Lyset forandrer seg der borte. Den ja, det... Selvfølgelig hit og... Det er djævelsk. Den tar der, på dit. Det er stor forskjell. Ja, det er nesten natt og dag i sør og nord nu. Jævla dårlige bilder det der, men... Ja, jeg fikk noen bilder også der. Men hva det er, jeg holder på å si, det er ikke spekkhogeren, det der som står med nasen opp. Nei, det er ryggen på knoll. Hæ? Nei, det der det er ryggen på knoll.